Geometriske følger og rekker. Definisjon. En følge er geometrisk dersom et ledd er lik det foregående multiplisert med en konstant. Det vil si, i tillegg til startleddet, så har vi da at ai pluss 1 er lik en konstant gange det foregående, der i er indeksen, hvor k altså er en konstant og kalles kvotient. Kommentar. Definisjonen ovenfor viser at en geometrisk følge er definert rekursivt, akkurat sånn som aritmetisk rekke også var definert rekursivt. Hva betyr det, definert rekursivt? Jo, rekursjon er en gjentagende prosess hvor funksjonen kaller på seg selv. Og her ser vi at denne kaller på seg selv det foregående leddet, altså det neste er lik en konstant gange det foregående. Siden første leddet, startleddet, er sånn, og det neste leddet er bare en konstant gange det foregående, og da bruker vi altså denne rekursive formelen, og A3 blir da K gange A2, og da kan vi sette inn A2 inn her igjen, altså A2 er denne faktoren, og da får vi K i andre gange A1. Da innser vi at vi har følgende generelle sammenheng, at AI er lik K opphøyd til I minus 1, AI. Så det følger egentlig direkte fra denne her nå. Og det hensiktsmessig å uttrykke det på denne måten i en del sammenhenger. Legg merke til hva vi gjør her, at AI er altså en funksjon av det første leddet. Her ser vi at AI pluss 1 er en funksjon av det foregående. Altså er gitt av det foregående leddet, mens når vi repetert bruker denne formelen her nå, slik som vist i disse ligningene, da kan vi komme frem til denne ligningen som er veldig hensiktsmessig å bruke i en del sammenhenger. Husk også at vi for et aritmetisk rekke hadde en tilsvarende uttrykk, der vi hadde an er lik a1 pluss n minus 1 gange d. Det var det tilsvarende uttrykket vi hadde for aritmetisk rekke. Eller om du vil, AI er lik A1 pluss I minus 1 gange D. Det var for aritmetisk rekke, da vi da uttrykte ledd nummer I, uttrykt ved første leddet. Tilsvarende gjør vi her, tar uttrykk nummer I, uttrykt ved første leddet. Og i begge sammenhengene så er det hensiktsmessig å i en del sammenhenger å bruke det på nettopp den måten. Altså, det her er for en geometrisk rekke der indeksen starter på 1 og går videre til 2, 3 og så videre oppover. Eksempel. Sum av geometriske rekker. Finn summen av de fire første leddene i den geometriske rekka, definert ved sin rekursive formel, med startleddet lik 1 og kvotienten lik 3. Oppgave B. Finn summen av de fire første ledda i den geometriske rekka definert ved dens rekursive formel med startleddet lik 1 og kvotienten lik 1,1. Løsning. Oppgave A. Summen av de fire første ledda i den geometriske rekka er, bare skriver vi opp her hva A-en var, startleddet var 1, kvotienten var lik 3, og da husker vi også at det var hensiktsmessig å skrive AI på denne formen her, K i I minus 1 gange AN. Det var en formel vi så på en tidligere slide. Da er summen S4, som er summen av alle ledda A1 opp til A4, og da setter vi inn denne formelen inn der, og da får vi dette. Da har vi også satt inn at kvotienten K var lik 3, altså vi satt den inn dit nå. Og da får vi 3 i nullte når i'en er lik 1, pluss 3 i første når i'en er lik 2, pluss 3 i andre når i'en er lik 3, og 3 i tredje når i'en er lik 4,
Altså, da får vi i lik 4, så får vi 4 minus 1, som er 3, oppi eksponenten her, og derfor så blir det 3 der. Tilsvarende på disse andre. Da får vi 3 i nullte er 1, 3 i første er jo bare 3, 3 i andre er 9, og 3 i tredje er 27. Summerer vi disse 4 tallene der, så får vi 40. B. Summen av de 4 ledda i den geometriske rekka, den her som startleddet da, er 1 også her, men kvotienten er 1,1. Igjen så ser vi at det er hensiktsmessig å skrive det it-leddet i den geometriske rekka på denne formen. Dette er en formel som er hensiktsmessig å bruke i mange sammenhenger, også her nå. Så S4 blir da summen av alle ledd B1, B2, B3 og opp til B4. Og da setter vi inn den her, som da blir da BI lik KI minus 1 B1. Og så setter vi inn da, i vårt tilfelle, der K'en er lik 1,1. Og da får vi, setter vi den her inn dit nå, med da K'en lik 1,1. Og også den der er jo bare lik 1, så den er grei. Det skal bare ganges med 1, det blir det samme. Og da utfører vi summen, starter på i lik 1. I lik 1, da får vi 1 minus 1, som er 0. Da får vi altså 1,1 oppe i nullte. Pluss, så tar vi da i lik 2. I lik 2, da får vi 1,1 opphøyd i 2 minus 1, som blir da 1,1 opphøyd i første. Så blir det 1,1 opphøyd i andre, og 1,1 opphøyd i tredje. La oss ta den fjerde og siste som et eksempel. I lik 4, da har vi her 4 minus 1, som gir 3. Så eksponenten der er 3. Da ser vi at den første blir bare 1, pluss 1,1 i første er 1,1, 1,1 i andre er 1,21, og 1,1 i tredje er 1,331. Så summerer vi disse, da bruker vi kalkulator, og da får vi 4,641. Sum av geometrisk rekke. Setning. Anta at vi har den geometriske følgen, en startledd A, og så den rekursive formelen, hvor I er indeksen, og her er K altså konstanten som kalles kvotient. Summen Sn, som er summen av n første ledda i den geometriske rekka, har da den tilhørende geometriske summen følgende. Sn A K i nt minus 1 delt på K minus 1, der vi er nødt til å ha K forskjellig fra 1 for å ikke dele på 0. Altså, hvis vi har en geometrisk rekke, så har vi en eksplisitt formel for den summen av de n første ledda i en geometrisk rekke, som er da uttrykt ved startleddet, det her, og K'en, som er altså kvotienten, altså konstanten, som vi også kaller kvotient. Så denne formelen her, den er viktig, og den skal vi benytte oss mye av i dette kurset. Bevis for summen av geometrisk rekke. Dette beviset er litt vanskelig, men prøv likevel å følge med så godt du kan. Det er mange gode matematiske detaljer her nå, så la oss starte. Vi ser på tilfellet med kun n lik 3 ledd. Generaliseringen er åpenbar. La oss se på summen S3 av en geometrisk rekke med 3 ledd. Og da bruker vi denne formelen som vi utledet tidligere, nemlig at det it-leddet i geometrisk rekke kan uttrykkes ved det første. Så summen S3 kan vi skrive som summen av leddet AI fra 1 til 3. Og da setter vi dette uttrykket inn her nå, og da får vi at summen er fra a ganger k opphøyd i i minus 1. Her har vi bare satt den foran der, det gjør jo ingenting, for det er at 7 ganger 1 er lik 1 ganger 7.
Det er den kommutative lov for reelle tall. Så ser vi at når vi skriver ut den her, så ser vi for eksempel når i lik 1, da har vi k opphøyd i 1 minus 1, a ganger k opphøyd i 1 minus 1, som er a ganger k opphøyd i 0, og k opphøyd i 0, det er lik 1, og da får vi bare a, altså den der. Så gjør vi tilsvarende for de andre, og da får vi. Når i lik 2, så får vi ak, og når i lik 3, det siste leddet, så får vi ak i andre. Så multipliserer vi den ligningen der med k. Altså s3 ganger k, da får vi altså denne summen ganger k. Så tar vi og bruker den distributive lov, og da får vi k ganger a gir ak, k ganger ak gir ak i andre, og k ganger ak i andre gir ak i tredje. Så tar vi og subtraherer de to siste. Altså, vi tar s3k ja, minus s3 og subtraherer dem. Da ser du at vi får dette uttrykket her, det er hele dette, minus, og da tar vi det andre uttrykket, s3, som er dette, og trekker fra. Da ser vi at dette leddet strykes mot dette leddet. Dette leddet strykes mot dette leddet, og det eneste som overlever er dette leddet, det siste der, og det første der. Så dette her er litt triksete, men likevel prøv å følge med så godt dere kan. Da ser vi at det er bare disse to som overlever, og da har vi a k i tredje minus a. Så la oss løse den ligningen der med hensyn på s3 alene. Altså, vi hadde s3k minus s3, ak i tredje minus a. Og vi skal løse også med hensyn på s3 alene, og da ser vi at vi kan faktorisere på venstre sida, fordi at vi har s3 begge plassene. Da ser vi at vi setter s3 utenfor der, og får s3k minus 1. Tilsvarende ser du at vi har a der, og a der som en felles faktor, så vi setter den også utenfor som en felles faktor. Og da står det igjen k i tredje minus 1 der. Så deler vi på k minus 1 på venstre sida og k minus 1 på høyre, så stryker vi den mot den, og da er vi faktisk i mål og utleder det uttrykket vi skulle, får tilfelle n lik 3 når vi har tre ledd. Her må vi igjen understreke at k-en er forskjellig fra 1. For vi kan ikke dele på 0, for det blir bare tull. I stedet for en sum med kun tre ledd, så kan vi like gjerne ha n ledd. Fremgangsmåten er den samme, og i stedet for 3, så får man da n i formelen, altså i stedet for 3 der, så får vi da Nils der nå. Altså, da får vi Sn er A første leddet, K i nte minus 1, K minus 1, og dette er altså formelen for summen av en geometrisk rekke, og nå har vi bevist den, og den er viktig, og vi skal bruke den veldig mye i resten av kapitlet, blant annet i forbindelse med finansmatematikk og petroleumslogistikk, og også faktisk andre sammenhenger. Eksempel der vi skal benytte oss av formelen for summen av en geometrisk rekke. La oss returnere til eksempelet vi så på tidligere. Og det dreide seg om følgende geometriske rekke med startledd lik 1 og kvotienten lik 3. Da fant vi følgende at S4, som var summen av det der når kvotienten var lik 3, og så bruker vi også den der, så fant vi at det var lik 40. Nå bare repeterer vi det der uten å gjenta detaljene. Altså, når vi regnet ut denne for hånd, altså vi bare gjorde det på kalkulatoren for hånd, så fant vi at dette var lik 40. Og siden det var bare fire ledd, så var det overkommelig. La oss nå regne ut den en gang til, men bruke den formelen som vi utledet på forrige slide. Da bruker vi igjen at k'en er lik 3, og
at startleddet er lik 1. Da får vi 1 ganger 3 i fjerde minus 1, 3 minus 1. Og når vi setter inn det, så får vi også 40. Og da ser vi heldigvis at disse to stemmer, der vi her gjorde forhånd, altså bare la sammen disse fire ledene, mens her brukte vi formel. Og heldigvis, de stemmer. Men saken er den at hvis vi nå har veldig mange sånne summer, for eksempel 10 eller 100 eller kanskje 1000, ja, sågar uendelig, da blir dette her en veldig stor jobb å gjøre det for hånd. Derfor så er det veldig hensiktsmessig å ha en sånn formel, for den gir oss svaret bare ved en linjeregning, så har vi det, i stedet for å summere veldig mange ledd. Så det er en av mange fordeler med at eksplisitt uttrykk får summen av en geometrisk rekke. La oss igjen se på det andre eksempelet som vi så på tidligere. Nemlig, igjen, vi har samme geometriske rekke definisjonen da, med rekursiv formel. Bare at vi hadde startverdi 1, det var også det samme da, men kvotienten lik 1,1. Da fant vi S4 og satt det inn i denne formelen her nå, altså. Vi satt den inn der med koeffisienten 1,1 inn dit nå, regnet ut og fikk svaret 4,641. Det gjorde vi også, som sagt, for hånd. Og med for hånd så mener jeg at vi bare regnet ut disse fire leddene, plottet det inn i kalkulatoren og regnet ut. Og det var ukommelig siden det kun var fire ledd. Men hadde vi hatt mange flere ledd, så hadde det vært mye mer hensiktsmessig å gjøre det på den andre måten, nemlig å bruke formelen. Så da har vi S4, da bruker vi denne formelen, og da har vi hatt B1 i vårt tilfelle, det var jo da lik 1. Kvotienten var lik 1,1, og vi har fortsatt sånn at da N er lik 4, for vi har fire ledd. Så setter vi det inn, 1 ganger 1,1 opphøyd i fjerde, minus 1, og 1,1 minus 1, setter ned i kalkulatoren og får 4,641. Heldigvis, disse to er like, der vi det ene tilfellet gjorde for hånd, og det andre tilfellet brukte formel. Igjen så illustrerer det styrken til formelen, som gir oss svaret mye kortere. Nå, så lenge vi har kvotienten og startbetingelsen, så kan vi regne det ut via formel.